Hei og velkommen til en ny video. I denne videoen så skal vi spise oransjemat! Nå har vi spist nesten alle fargene, og vi mangler bare noen få farger. Så i dag var det oransjemat. Kommenter hvis det er noen farger dere vil at vi skal spise neste gang. Fordi at jeg tror ikke vi mangler noen andre enn lilla typ. Og beige og sånn. Og da tar dere faktisk... Og svart mangler vi. Før dere foreslår hva mat, hva farge, så sjekk alle videoene. Ja. Hva farger som har blitt spist. Ja, fordi det er veldig mange som har skrevet sånn rosa og sånn, men vi har allerede spist rosa mat. Ja, så man kan se de videoene. Ja. Nå skal vi på butikken, fordi vi har fortsatt ikke handlet enda. Fordi det var en som kommenterte, da kan man ta oss med på butikken, så nå skal vi gjøre det denne gangen. Vi har litt oransje mat her, vi har litt sånn bønner og sånn, men vi mangler fortsatt veldig masse. Heller den som oransje, den energidrikken. Er den oransje inni? Det vet jeg ikke. Nei, vi får se etterpå. Så det kan hende, du må åpne den, og så får ikke du drikke. Jeg har skrevet en liten liste over ting vi skal ha, og så må vi bare se litt når vi er der også, tror jeg. Men det er jo i hvert fall sånn basic ting som er oransje, sånn som appelsin, gulrot og Cheetos for eksempel, men det finnes jo ikke i Norge. Så det blir cheeseballs til meg. Cheeseballs til Emil, og så... Vi får se når vi kommer på butikken. Nå er vi i hvert fall der om 3, 2, 1. Gulrøtter. Gulrøtter. Når jeg sa til Emil at vi skulle spise gulrøtter, så ble han ikke fornøyd, så vi skal kjøpe mini-gulrøtter. Det er litt bedre og søtere. Jeg skal leve og booste på gulrøtter. Vil du ikke være på butikken lenger? Nei. Emil vil hjemme og game, men han lovet meg at vi skal spise frokost og middag sammen. Gulrøtter. Dette er gulrøtter. Ja, de ser ikke så gode ut. Ja, det er gitt med det. Ja! Det var de små... Snacks! De er jo skarp å se. Sånn er det. Man kan spise det, altså. Nå har meg og Emil en liten diskusjon. Jeg sa vi kan jo ha laks til middag. Er det ikke oransjt? Men han sier det er rosa. Men jeg er helt usikker. Jeg føler egentlig at det er oransjt. Forresten, jeg går ikke med maske fordi at ingen folk her holder en meter. Det var faktisk ingen folk her. Disse er oransje. De brune. Vi vil egentlig ha denne oransje til middag, men pastaen... Den er jo ikke oransje. Du har jo... Den er jo gul. Ja, men se her. Du har jo... Ingen er oransje her. Se så gul den er. Se her. Den er like gul som den. Den er fullkorn makaroni. Den er ikke oransje. Det er bare pakken som er oransje. Ja. Så her er da altså dagens mat. Frokost, så skal vi ha bønner, yoghurt, kanskje litt appelsin, gulrot, lunsj, så blir det søtpotet pomfri, og så disse mozzarella-stiksene. Litt usikker på nuggetsene, synes de ser litt brune ut, så vi får se det an. Middag så skal vi ha søtpotetsuppe, og så til snacks så har vi disse. Emil har cheeseballs, de ser gule ut, men de er mye mer oransje når du tar dem ut av pakken. Og så har vi litt drikke. Saft og Fanta. Så har vi disse, og de ser mer oransje ut når vi tar de ut. Men disse hadde vi bare fra før, så vi får se. Så det var altså det. Tror det blir en bra dag, jeg. Da er det klar for frokost! Æsj, min ser litt ekkel ut. Jeg kan vise Emil sin i stedet for. Siden der er det oppe i en liten skål. Hvorfor er det i skål? Fordi du har mye mer enn meg. Så her er bønner, gulrot og en yoghurt. Alt er ganske oransjt, vil jeg si. Jeg følte denne var litt rød, men ved siden av de andre tingene, så... Alt er oransje. Sånn. Oi. Wow. Fokuserer han nå? Ja. Okay. Fokuserer han nå på oss? Mm. Det er en skikkelig grå og trist dag ute, så vi skal egentlig bare mest være hjemme. Emil skal game, jeg skal gjøre litt sånn husarbeid og litt forskjellig. Vi har faktisk ikke... Jeg skal game, vi skal husarbeid. Vi har faktisk ikke støvsugd siden før sommeren. Det er disgusting. Siden før du reiste til Stavanger. Vi har ikke støvsugd siden juni. Det er 2 måneder siden. Jeg har sagt at jeg ikke støvsugd. Nei, egentlig ikke. Men hun sier, nei, men du skal game meg. Jeg bare, ok, greit. Jeg skal ikke kvarulere. Du er heldig. Ja. Hvis du insisterer på at jeg skal game meg, så kan jeg game meg. Jeg er ikke så vanskelig å be. Jeg er veldig glad i sånne bønner. Har vi også litt saft? Det er egentlig den oransje. Men det måtte ta så sinnssykt mye saft for at den skulle bli oransje. Disse er sikkert veldig sterke. Å, fytti, de var sterke. Nei, jeg har ikke lyst på. Jo, jeg har lagd til deg. Vi har appelsinus også, jeg. Ja, appelsinus er jo bedre til frokost. Ja. Du kan få en saft og mye. Da får jeg ta den sterke saften i stedet for, yay, lekker mye.
Ok, skal vi smake på han? Skir han? Skir dere skir eller skir? Skir. Da henter jeg. Da refer du deg til bakken. Nei! Den er ikke oransje. Søren. Jo, er oransje. For faen, smaken er jo faen oransje. Ja, det er jo faktisk... Appelsin, mango, alt er oransje. Om at han er litt lysere enn... Helt oransje, det kan du faen ikke mer bedre. Nei, han var lysoransje. Han var lysoransje. Har ikke brukt de pengene på tull. Måtte du bare spise til morgenen. Vet du ikke hvor mye penger vi brukte på dette her? Ja, det vi kjøpte noen koste på butikken. 450 kroner. Bruker 650 kroner på mat for en video. Hva faen, vi tar tommel opp på videoen, ass. Men vet du hva som er mye dyrere? Teste mat. Det er i hvert fall dyrt. Der bruker vi flere tusen. Dere faen tar tommel opp. Slutt. Fy faen. Til nå er vi snart ferdig med spisefarge. Er det noen andre 24 timers challenger dere vil at vi skal gjøre? Være i bilen i 24 timer. Nei, fy faen. Da hadde jeg faktisk, det hadde jeg faktisk ikke gjort. Hadde ikke du? Nei, sånne challenger. Vet du hva? Jeg tror det er umulig for meg med på sånne ting. Jeg kunne lett vært på bad i 24 timer. Så kunne du bare kommet inn med mat til meg og sånn. Så kunne jeg satt på serie og sovet og sånn. Du hadde aldri gjort det. Jeg har vondt i ryggen. Hvis vi hadde hatt... Hadde jeg hørt hele tiden. Vondt i ryggen. Hvis vi hadde hatt et koseligere bad, med sånn badekar og sånn, da hadde jeg lett gjort det. Men greien er at jeg føler at det går litt sånn i trender, og nå føler jeg at det er litt ut. Så jeg vet ikke om det hadde liksom vært gøy hvis man gjorde det nå. Og jeg følte at folk var på badet for 2 år siden, liksom. Hva er det som er trendy nå på YouTube? Vet ikke. De har jo også den challengen som jeg har hatt litt lyst til å gjøre, at man kjøper det. Som den foran kjøper. Hvorfor bruker du så mye penger på alle videoene sine? Det, slutt med foten din. Hva gjør jeg? Kamera går sånn. Slutt med foten din. Ta ikke det med. Jeg er ferdig med frokosten, nei. Du kan få gulrøtten, nei. Nei! Hvorfor det? Spis de jævla gulrøttene! Helvete. Jeg vil hate grønnsaker! Jeg liker frukt så mye bedre enn grønnsaker. Ok, nå spiste du frukt, hvilke frukt? Du klagde når du kjøpte appelsin. Nei, nei, når vi har banan. Ja, men apple, hør. Appelsin og mandarin og det pisser der, og skreller det er helt for jævlig. Ja. Det er grusomt. Jeg liker frukt så jeg bare kan tygge deg. Apple, pære. Ikke faen om jeg sitter rundt, jeg kan sitte i stua og så har jeg en skål mandarin der, så tenker jeg. Det var godt med mandarin. Så vet du hva jeg alltid gjør? Hvis jeg har vært hos noen som har mandarin, så spør jeg ikke sånn, du, har du lyst på mandarin? Ja. Ok, skal du den til meg også, sier jeg alltid da. Siden du først skal gjøre det. Du blir jo så gul i neglene, de lukter mandarin, det er helt sikkert jeg hater. Ok, tror vi er ferdig med frokosten nå, jeg. Nå skjer det. Nå har jeg lyst på denne. Nå skal vi se om den er oransje. Hva skjer hvis den ikke er oransje? Får ikke jeg lov å drikke den? Nei. Vedde på den er sånn battery-farge, ja, Red Bull. Ja, jeg tror den er Red Bull-farge. Ja. Den er oransje. Oi! Nei, gul. Jo, han er oransje. Han tisser gul. Han er oransje. Du må ta litt saft oppi. Ta litt saft oppi. Det kommer ikke jeg til å gjøre. Får jeg lov å drikke den? Nei. Jeg kan ikke ønske det. Ja. Ja, men for... Skal jeg sitte litt på PC-en? Før jeg begynner å gjøre litt andre ting. Hvorfor er jeg en snacks da? Nå har jeg lyst til å smake disse med en gang. Ok, wow, de var gode. Jeg trodde de bare kostet sånn 13 kroner eller noe. Jeg trodde de skulle være mye dyrere. De må dere smake. Nei, nå kommer jeg til å spise det hele. Synes egentlig det er helt grusomt kleint når influensere setter opp kameraet sitt. Og så legger de på Instastory. Working all night eller noe. Men jeg føler det litt annerledes på YouTube. Så jeg kommer ikke til å ta opp kameraet mitt nå og så legge det på Instagram. Working so hard, liksom. Hva er det jeg har sagt? Da har det faktisk gått noen timer, så da tenkte jeg også å få fingeren ut, og så begynner jeg også å vaske og rydde litt i denne ekle leiligheten. Yay, fun day! Wow, for en kjedelig dag i dag når jeg egentlig tenker meg om. Men da er det greit at jeg er opptatt med dette her imens. Jeg er sykt forvirret i sånn klesveien og sånn, når det er sånn vær som dette. Fordi at det er liksom dårlig vær, det er skyer, det er ingen sol, men det er uansett dritvarmt. Jeg kan jo ikke ta på meg en sommerkjole, tenker jeg, fordi at det regner, liksom. Men så er det alt for varmt, og så går jeg med bukse og topser. Ja. Kommer sikkert til å koke denne genseren. Han på meg en shorts, i hvert fall. Trenger litt ny musikk. Altså, meg og Emil, vi snakker om det hele tiden. Musikken
før var så mye bedre enn musikken nå. Det finnes fortsatt veldig mange flinke artister, veldig mange bra sanger. Det kan faktisk ikke måle seg med sånn 2000-tallet-ish. Det var bare så sinnssykt mye bedre. Men jeg vil på en måte ikke bare høre på sånn 2000-tallsmusikk heller, fordi jeg har jo faktisk hørt på det sikkert 10.000 ganger, så man blir på en måte litt lei. Man vil jo ha litt ny musikk og så høre på også. Men det var bare så sykt mye bedre musikk før. Nå skal Emil få en Fanta. Gjett hvem som har spist opp alle gulrøttene. Dette var egentlig ganske smart. Jeg skal begynne å kjøpe dette hver en stykke. Just like my favorite song going round around my head. We keep trying, leaving us with scars. I've been told I should go and find myself a day. Jeg har ryddet og vasket i sånn 1-2 timer nå, og jeg føler ikke at jeg kommer noen vei. Men jeg begynner å bli ganske sulten, så jeg tror at jeg må lage meg en liten lunsj for at jeg skal gidde å fortsette å gjøre dette. Vet dere hva? Husarbeid er noe av det verste jeg vet. Nå sier jeg det. Det er noe av det verste jeg vet. Jeg hater det så intenst. Nå prøver jeg også å gjøre det ganske nøye da. Det er derfor jeg bruker så lang tid. Men jeg går rundt og bare sånn, hater livet mitt liksom. Det høres sikkert ganske teit ut, men det er sånn jeg føler det. Jeg har skiftet forresten, jeg holder på å koke her, så... Lunch! Alle vinglassene mine, de står utover kjøkkenet, fordi at jeg tenkte at jeg skulle ta de som tåler det inn i maskinen en liten gang, fordi at de er så sinnssykt støvete. Sånn som denne her da, som har sånn sykt tynn sånn, den tåler ikke det. Da kommer den til å knekke, så det er noen jeg må bare skylle selv også, men sånn som de fra IKEA. De tåler en liten vask i oppvaskmaskinen. Skal vi se, lunsjen er da altså mozzarella sticks, sweet potato fries. Går an å ta inn disse først, fordi disse skal bare være inn i 8 minutter. Er det alt vi skal ha til lunsj? For en ufett lunsj. Jeg tror jeg får ta litt appelsin eller mandarin og sånn i tillegg. Jeg er litt lik som Emil der. Det er ikke veldig gøy å så stå og så skrelle en appelsin. Dette har dere sikkert fått med dere, men jeg elsker også å spise kalde. Hungry, når det er frist, sikkert veldig rart, men jeg liker det. Jeg prøver også å skrelle. Jeg kan faktisk ikke huske siste gang jeg skrelte en appelsin, altså. Skal en appelsin se sånn ut? Det blir jo bare masse søl her, liksom. Hvorfor måtte Emil ha appelsin? Kunne han ikke bare ta en liten clementin, sånn som meg? Dette her er jo katastrofe. Er det sånn det skal se ut? Appelsin! Tusen takk! Men du, jeg vet ikke hva jeg har gjort riktig. Se hvor ekkel de ser ut. De ser helt vanlig ut. Gjør det? Ja! Er det sånn appelsin ser ut? Ja, hvordan du trodde de så ut? Ikke alt er hvite. Det er mandariner som ikke er like hvite. Ok. De er lettere å skrelle. Det er helt sykt vær nå. Wow! What a beautiful day! Det er lenge siden det har regnet så mye, faktisk. Nå tok jeg mozzarella-sticksene ut av ovnen, og jeg må bare beklage på forhånd. Fordi at disse er jo faktisk ikke ordentlig oransje. Da er disse nuggetsene som vi kjøpte, som dere ser på bildet, mye mer oransje enn de. Men på pakken så disse også veldig oransje ut. Så vi burde jo heller tatt disse oransje. Du ser jo at den er mye mer lik enn den. Det fulgte i hvert fall med en sur, søt saus til disse, og den er i hvert fall oransje, men uansett, ingen unnskyldning. Ja da, det så noe litt oransje ut her nå, men dere er enige at de er mer oransje enn den? Eller, det er jo en lys oransje. Ok, ja, ja. Lunch! Oh my god, yeah! Det var med mozzarella-sticksene. Oh my god! De ser litt kalde. Er de? Ja. Men det gjør meg ingenting. Fordi at jeg tok disse inne på slutten, fordi det var så lite pomfri. Tusen, tusen takk. Ser du? Hva synes du er mest oransje av den og den? Den. Nei. Den. Det synes du ikke. Pakken var oransje. Ja, han var oransje utenpå. Men hvis du hadde hatt den mer i ovnen, så hadde det blitt enda mer oransje. Ja, det kan hende. Ja. Nuggets, mozzarella sticks og sweet
potato fries or dip. That's how it is when you have a wife. Wifey material. Jeg derimot skal være litt naughty girl, og jeg tar lunsjen min her i sengen, mens jeg ser på noe. Sykt lite å se på for tiden, jeg trenger en ny serie. Jeg ser liksom aldri på noe, utenom Love Island UK. Men det ser meg og Emil på sammen. Og jeg liker best at jeg har min egen serie også, fordi at han gamer en del, som dere vet. Da vil jeg ha noe å se på egen hånd. Jeg skal ta en liten smakstest før jeg tar på noe på TV-en. Disse elsker jeg. Dette er vegetar-nuggets. Sorry, jeg snakket med maten min, det hater jeg. Vegetar-nuggets, veldig gode. Jeg har jo ingen dipp. Emil fikk all dippen, og jeg tror ikke vi har noe oransje dipp her. Så realistisk, veldig godt. Søt potet, veldig godt. Jeg er faktisk en av de som liker vanlig pomfri. Bedre enn søt potet. Det er veldig godt selv om bare sånn frityr. Så jeg tror vi kunne funnet en bedre løsning. I dag så merker jeg faktisk at jeg gruer meg skikkelig til høsten. Dette var en skikkelig sånn høstdag. Det har vært sånn mørkt i leiligheten hele dagen. Det er akkurat som at det aldri er dagslys, og det minner meg litt om vinteren, når det blir lys klokken 10. Så går solen ned klokken 3. Det er jo egentlig helt grusomt. Jeg synes jo også at det er veldig koselig, men det kan godt være sommer litt til fint vær. Nå skal jeg finne noe å se på. Trening forresten. Vi har begynt å trene sammen litt, eller vi har kanskje bare trent sånn en gang. En gang, to ganger. Ja, men det er fordi at kompisen til Emil, han kommer ikke hjem før slutten av august, så da er vi treningspartnere. Og jeg trener jo, som dere sikkert vet, på Berries, men det er ganske dyrt. Så da prøver jeg også å spare klippene mine. Ok, vi har helt godt. Spare klippene mine når jeg kan, fordi at jeg liker best å ha noen å trene med. Men, sa jeg at jeg hadde bestilt Joe and the Juice. Sa du det? Sa... faen. Jeg bestilte jo to oransje. Go away duck. Og så en et eller annet herb-greie. Det er så skammest, du. Ja, det er to forskjellige juicer. Begge var oransje. Det virker sikkert som at vi nettopp har hatt lunsj, men det har gått noen timer. Den ene er litt mer oransje enn den andre. Den er god, den er sånn. Kjente det i skjeven av den der. Den? Ja. Jeg tror det var ingefær begge. Og da er det jo ikke rart. Den har ikke smakt. Åh, jeg vet ikke hva jeg syns. Ok. De var ikke en tiar. Nå vet jeg ikke hvilken som er hvilke, men den ene har i hvert fall gurkemeie, ingefær, ananas, paprika og eple. Den er god. Hva er gurkemeie? Og den andre er gulrot, ingefær og eple. Hvilken er det som smaker gulrot? Denne. Ja, det tror jeg også. Har vi middag, søtpotetsuppen, som dere så. Vi skal ikke spise så mye, fordi vi skal spise litt nå før vi skal på trening, og så litt etter vi har kommet hjem fra trening. That's the plan. Hadde sikkert egentlig ikke trengt middag nå, men jeg gidder ikke å stå og lage middag klokken 11 om kvelden, liksom. Men vi skal faktisk på trening nå klokken 10. Dette er faktisk veldig godt. Ja, det var faktisk veldig godt. Anbefaler de Rema 1000-posene når det gjelder supper. Ja. De er så sykt geniale. Du heller de ut, og så tar du de bare i kjele. Vi har det sånn flere ganger i uken, faktisk. Fiskesuppe er god, blomkålsuppe er god, søt potetsuppe er god, tomatsuppe er god. Og den der... Tomkageisuppe er god. Ja, det var den jeg mente. Den er god. Og vi har jo sånn der thaisuppe. Den er god. Egentlig alle er god. Men da kan man lage litt sånn tilbehør til thaisuppe, så liker man å ha... Skampi oppi, og så liker man å koke nudler til. Man gir nudler oppi suppa. Men vi pleier i hvert fall vanligvis nå i denne søtpotetsuppen, så pleier vi også å ta kjøttdeig oppi. Men det er ikke oransje. Nei, så det kan vi ikke ha. Derfor har vi ikke det oppi her, det er ikke oransje. Og i tomatsuppe, ta med makaroni og egg, det er i hvert fall mange forskjellige alternativer. Jeg har hørt at det er godt med kjøttdeig i tomatsuppe også. Kjøttpotet og tomat smaker egentlig ganske likt, synes jeg. Nei, kanskje ikke bare fordi begge er litt sånn oransjeaktig. En ting, jeg skal jo også begynne med YouTube forresten. Peace. Så det blir jo faktisk veldig bra. Vi får se hvor lenge han klarer det. Han har jo sagt litt tidligere at han skal begynne med YouTube, så har det liksom ikke blitt noe av. Fordi det er gør kjedelig å redigere videoer. Vet du ikke at jeg redigerte alle YouTube-videoene sine før? I begynnelsen. Sånn, i begynnelsen. Det var lenge. Ja, det var i hvert fall et halvt år. Lenger? Nei, det var jo liksom... Når høsten kom, så begynte jeg å klippe selv, og så gjorde du alt det andre. Ja, da begynte du å klippe. Okay, ja. Det er det som er det verste, faktisk. Ja, så og... det var vel sånn, frem til sånn litt etter sommeren, tror jeg, så gjorde du alt, og så begynte jeg å klippe, og så nå når jeg fikk
Mac til bursdagen av Emil, så begynte jeg å gjøre alt selv når jeg fikk Final Cut Pro. Og litt til iMovie, faktisk. Å redigere YouTube-videoer er gør kjedelig. Ja, jeg er enig. Synes du det er kjedelig? Jeg synes det er kjempekjedelig. Ja, det er drit kjedelig. Dessverre. Men det er verdt det fordi at jeg har så fine som ser på! Og så da må dere se på meg også, for da er det plutselig verdt det for meg også å lage YouTube-videoer. Nei, vi skal få en annen til å klippe, det er jo derfor du begynner. De vet ikke det før de har sett en YouTube-video. Nei. Skal vi vise masse treningsvideoer? Hvordan dere får sånne her? Hvorfor ser jeg så himla tynn ut? Jeg vet ikke. Vet du hva? Jenny sa det selv at hun synes jeg var veldig sterk når hun var på trening sammen. Hun ble litt sjokka. Når? Hver gang. Jo. Men jeg synes du er veldig skrytet av deg selv også. Men her, tror du at jeg skrøter meg selv når jeg veide 50 kilo og ikke klarte å ta en armheving, og det er jeg alltid klar. Når jeg var sånn skikkelig skrøpelige, tror du jeg skrøter meg selv også? Emil, hva som synes jeg? Jeg synes det er viktig at alle som trener skal få lov å være stolt av seg selv og synes at det, når man ser sin egen progress, det er ingenting som er gøyere enn å være sånn, shit, jeg har faktisk klart å få til noe. Nei, det er veldig fint. Ja, og sånn synes jeg folk skal få lov å holde på. Jobbe for noe, jeg selvfølgelig skal være stolt av det. Emil jobber faktisk veldig hardt. Emil går på trening hver eneste dag. Emil endret koronavaksinetimen sin, fordi det gikk ikke opp i treningsskjemaet hans. Det er faktisk sant. Ja. Nå stikker vi på trening. Og så får vi spise mer middag og suppe etterpå. Snakkes! Sånn, og da har vi faktisk oransje-ish PVO. Peach iced tea, denne blir oransje. Sølte. Mm. Bomma på munnen. Smil, travl og vær glad. Humor, det må vi ha. Syng en sang, travl og smil dagen lang. For er du sur og lei, så kommer nissen til deg. Det er en sang glad til barneskolen. Nei, jeg var noe sånn. Skål, mine venner. Men jeg klarer ikke å ha... Jo, det gjør du. Men jeg klarer ikke å bøye... Du må bøye knærne mer. Det var fint av deg. Vi skal ta slow-mo. Åh, steiket han så større jeg. Hvor var du større? Jeg bare kjenner det hele. Alt av alt som smør ned. Oi, se hva som skjedde nå. Ser dere dette? Se. Det er jo ikke sikkert at opptaket blir sånn når jeg tar det inn på PC-en.